sykkel nummer 7, tror jeg. Ikke at det er lenge. Royal Enfield. Jeg har aldri kjørt før, faktisk første gangen ever jeg kjører. Så... det er 411. Det er Himalaya. Det er beregnet for grus. Drar ikke så veldig godt, det hadde jeg ikke regnet med heller. Men det er nok mer enn bra nok, så. Litt eller annet kort tid på... Nei, kjør forbi, jeg orker ikke. Litt eller annet kort tid på frøsynga, vi er litt eller annet ut av skjema. Gått litt over tiden her. Aner ikke mye hester her igjen. Jeg aner egentlig ingenting om den heller. Jeg har vært litt dørsløp, kanskje. Det er ikke liksom typisk de syklene jeg holder på med. Første inntrykket, satt ganske godt. Ganske simpelt og enkelt greier. Det er det du skal ha, ikke noe mer enn det. Det var faktisk litt av sånn tøff klokke på den, digital. Det var litt kul. Når du skrudde den på, så fikk det opp litt av kult ikon og sånt da. Vi bare nyter kjøreturen her. Jeg sikkert gjør så veldig mye mer ut av det, tenker jeg. Innom hotellet nå, så så vi faktisk at politiet var på stedet, så... nå drar han. Der drar vi ikke skinnapelse, altså. Her er på en gass. Jeg vet ikke om han går så mye fort enn her. Demperne var kanskje ikke akkurat det beste. Men du kjøper en billigsykkel, du kjøper deg ikke en S1000 her. Du kjøper deg en billigsykkel som skal brukes til det han skal brukes til. Ferdig med det. Jeg tror den koster sånn der 60-70.000 kroner stykket. Uten å ta det på fakta, så legger jeg prisen under her også. Litt sånn vingle, Petter, for å si sånn. Oi! Kjent ut som... Nei, men det girer litt! Nei, det går ikke fort her. Her må du jo faktisk jobbe litt, det er faktisk girindikator på den. Det er ikke verst. Som sagt, ikke det råeste jeg har kjørt, men heller ikke det dårligste. Det er litt sånn at jeg faktisk kunne tenkt meg en Royal Enfield, bare for å ha for å tørste til jobb, fordi det koster ingenting i innkjøp. Det koster ingenting å ha. Og den er jo ikke beregnet for å kjøre hvis du svinger til veiene. Den er beregnet for å kjøre på Himalaya. Rett og slett.
brems var ikke så veldig bra. Da må de faktisk gire hele tiden, altså. Altså med tanke på at oppgraderingsskiver og kardiopperatet min på Nygaard koster typ 15-17 tusen, for det kit jeg har på nå. Og det sykkel der koster 68 tusen, så er det ting som er spart på. Bussen her, den tror jeg ikke kommer forbi engang. Den liveveien foran her, den jo helt syk. Den kjempefin å kjøre. Pussigt här, jag vet inte om jag tar bussen ut här. Bremst du, Morten? Det är det viktiga med blicken långt fram, så ser du lite fortare vad det som sker. Fis New Zealand. Där vi först är. Ja, vi fick lite kortare tid på dessa här för det vi må prøve noen andre sykler, hvordan du rett er borte.